Jeg heter Tone. Mine hjertesaker er barn og unge. Jeg vil veldig gjerne at alle barn og unge skal ha lik mulighet til å ha en trygg og god oppvekst i Tønsberg. Jeg ønsker deg et riktig godt valg. Bruk stemmeretten din. Husk at din stemme er kjempeviktig. Godt valg.